Hallaien, ja. Her står jeg da med inngangen til det som faktisk landets eldste gate. Det som i gamle dager het Strete, eller Øvre Strete. Og hvorfor vi tror det landets eldste gate? Jo, det har seg sånn at, som mange av dere vet, kongen han holdt til oppe på Årstad, Alrekstad. Og så hadde han da båtene sine liggende ute på Holmen, så det het det som i dag vi ville kalt for Bergenhus. Og mellom Alrekstad og Holmen så var det først en sti, sånn at kongen kunne gå til skipene sine fra Alrekstad. Og den stien da utviklet seg da til byens eldste gate. Ja, det mange historier knyttet til Øvregaten. Husk at du finner veldig mange flere bilder av Øvregaten og mange andre steder i Bergen på markusuib.no. Her lille Øvregate, rett bak meg, for eksempel litt av disse husene som har sin egen historie. Her holdt da byens bøddel, byens nest siste bøddel, Mühlhausen het han, til på begynnelsen av 1800-tallet. Bodde her med sin kone, sine charmante børn og sine tjenere. Ja, han mest kjent for å hugge hodet av den opprørske lærdøl, da, Anders Lysne. Og at han i 1825 også hugget hodet av falskmynteren Fenstad ute på Nordnes. Her ved inngangen til den gamle Øvregaten så ble da på midten av 1500-tallet, etter reformasjonen, den såkalte katedralskole eller latinskole anlagt. Den står jo her fremdeles. Bygget som står her i dag, det jo da den gamle skolen brant i 1702 selvfølgelig, og ble da gjenoppbygd i 1706. Så bygget som står her i dag, det faktisk fra 1706. Latinskole kaller vi jo da liksom det til langt opp på 1800-tallet. Den ble jo avløst da av katedralskolen som ligger på hinsiden av domkirken, som kom i 1840. Og siden så har det vært gamlehjem, det mye rart oppi her. Ja, ifølge byloven av 1276 holdt håndverker og småkjøpmenn til Øvre Strete. Og utenfor selve tettbebyggelsen opp mot fjellet lå byens brannfarlige smier, bakerier og badstuer. Ja, her i Lille Øvregate så ser du jo faktisk rester av sånn som byen Bergen sikkert har sett ut rundt begynnelsen av 1700-tallet. Små, fine, hvite trehusfasader, tett i tett. I senmiddelalderen overtok som kjent Hanseatene Bryggen. Og etter hvert flyttet tyske håndverkere også inn i det som nå fikk navnet Øvregaten, og fortrengte de norske over til strandsiden. Mariakirken, Martinskirken og Halvardskirken ble nå tyske kirker. Opp fra Øvregaten så det jo veldig mange spennende Smith og Smaul. Nå står vi oppe i Nikolai-kirkemenningen, og så ser vi innover i Steinkjellergaten. Og Steinkjellergaten også har jo en historie knyttet til byens historie. Det var altså nemlig nede i Øvregaten på 1400- og tidlig 1500-tallet, så var det faktisk et bordellstrøk. Eller det var et strøk med masse kneiper, kroer og bordeller, hvor bordellene sluttet og kroene begynte. Det var nok ikke alltid lett å vite. Og Steinkjelleren og Steinnkjellernavnet, det navnet kommer rett og slett for at det fantes faktisk en bordell så langt tilbake til 1442 så het Steinkjelleren, så da gaten oppkalt etter senere. Hanseatene på Bryggen, de hadde ikke lov å gifte seg, så her kunne det være 1500-2000 hanseatiske unge menn. Og de hadde jo behov både for sosialt samvær og så møte kvinner. Og det var nok noe av årsaken til at Øvregaten utviklet seg rett og slett til et kro og restaurant og rett og slett bordellgate på 1400- og 1500-tallet. Det varte frem til 1555 hvor Kristoffer Valkendorf jaget vekk alle de løsaktige kvinnene som holdt til her, fordi at han ville ha kontroll over det som skjedde i Øvregaten. Men det en annen historie. Etter bybrannen i 1702 ble Vetterlids- og Dregsammenningen anlagt for å stoppe brannspredning da. Og mellom Vetterlidssammenningen og Mariakirken ble da Øvregatens småhusbebyggelse mot Bryggen revet
Og her ble det nå satt opp da staselige bolighus for bryggekjøpmennene. Og det åpne området som stod igjen mot bryggen ble da vakkert beplantet med lindetrær, så også var det effektive brannhemmere. Bak kjøpmannsboligene ble det anlagt gårdsplasser med bryggerhus, tjenerfløyer og terrassehager. Og over disse husene igjen så lå da det Klaus Fasting den eldre kalte for en gate for gemene folk, som dragere, flyttmenn og andre arbeidsfolk. Ja, det er jo utrolig mye rart sånn i Smith og Smau i Bergen, så vi ikke vet eller tenker over til dagen. Nå står vi i Lindebergsmauet, og visste dere at over her oppe så ligger det en gammel apotekerhage. Ganske artig. Ja, planene å ombygge området nord for Vetlista-meldingen ble derimot aldri fullført. Og det er derfor dagens lille Øvregåte har beholdt mye av, hva skal vi kalle det, middelalderens preg da, med småhus på begge sider av en smal gate. Ja, det blir jo sagt at den trappesteinen som vi ser her, da, skal jo være en del av den, en av disse gamle kirkene som lå her i Øvregaten. Ja, bybrannen i 1702 ødela resten av de gamle kirkene i Øvregaten. Men stein fra Peterskirken ble faktisk brukt til å bygge Kristi Krybbe skole i 1739. Et utsnitt av det kjente Bergenstykket fra 1740 viser hvordan gatereguleringen fra 1702 har laget et åpent, treplantet område da, mellom Bryggen og Øvregaten. I 1779 ble øvre deler av Vetlista-meldingen planert, steinlagt og beplantet og brukt til grønnsaks- og bærsalg. Nederst på allmenningen ble det satt opp boder for byens slaktere. I 1857 så ble gateløpet til 2 gater. Det er da vi får Lille Øvregate fra Domkirken til Vetlista-melding, og Øvregaten fra samme allmenning ut til Dregsammenningen. Og noen år senere, i 1870, så ble også nye Sandviksvei anlagt fra Mariekirken og opp forbi Sverresborg. Og slik ble Øvregaten en travel, rett og slett gjennomfartsåre mot Sandviken. Ja, også da i 1875 så ble disse slakterhusbodene som vi snakket om, erstattet av kjøttbasaren. Men forandringene skulle også bli flere. I årene etter 1900 ble alle de gamle kjøpmannsgårdene på Bryggen mellom Nikolai og Vetlista-meldingen uten å finne gården revet, og erstattet med de større murhusene vi ser i dag. Også Vetlista-meldingen ble utviklet. I årene før første verdenskrig kom nemlig en rekke mindre hus øverst på allmenningen, og eldre leiestaller i området som var brukt av bønder på besøk i byen, ble etter hvert erstattet av leiegård og av sentralkirken. I 1918 ble det også byens funikular, altså Fløibanen, en del av Vetlista-meldingen. Ja, det var jo i forbindelse med byggingen av Fløibanen de sa at det kom så mye hodeskaller opp fra de gamle kirkegårdene som lå i dette området, at ungene i gaten pleide å bruke hodeskaller som kom opp til å sparke fotball med. Jeg tror det er bare en god historie. Men det er eldre folk til meg som sier at de har hørt øyenvitneskildringer fortelle dette da. Vel. Ja, går vi gjennom Øvregatene i dag, så kan vi altså trygt si at vi er på historisk grunn. Fra Mariakirken kan vi gå gjennom Øvregatens travle trafikk. Fremdeles kan vi se rester av 1700-tallets patrisia og hus i dag, stort sett med butikker på grunnplanet. Bryggetakene på strandsidens bakgrunn kan jo minne oss om gamle dager. Fra Korskirkeallmenningen er gaten også typisk bergensk, men mest fordi den egentlig utgjør et lite sammensurium av bygninger fra ulike tidsperioder. Og så passerer vi den gamle latinskolen, før vi kommer inn på den vakre nye plassen foran Domkirken. Dagens Øvregate har spor av 900 års menneskelig aktivitet og levde liv, og vil derfor aldri slutte å fri til bergensernes fantasi.